Hello, my name is Sean Connery, and I'm listening to Radio Reception. But of course you are. Detta är Radio Reception. I det hele tatt er jo resepsjon stedet. Radio Reception på P3. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter, the landlord's daughter. Hjertelig velkommen til Radioresepsjonen, mine damer og herrer. Vi sitter nede på den lokale kroa som heter The Mouse and the Dingo. Har vi funnet ut nå at den gjør. Velkommen Bjørte Perl Kjøstheim. Tusen takk for det. Og velkommen til deg Tore Sagen. Hjertelig takk for det. Vi har trukket ut på gata og sitter altså på uterestauranten The Mouse and the Dingo. Vi selger altså ikke kroppene våre. Nei, det gjør vi ikke. Nei. Vi drikker en iskål. Landlords daughter, the landlords daughter. Og det god stemning her på kroa. Ja, kanskje litt for god stemning nå. Ja, og hun, The Landlord's Daughter, danser med den friske lille toppen sin. Og The Landlord står bak der og svinger seidelen. Hua! Skal vi ta vekk den musikken da? Ja. Vi sier dette da for å skape et inntrykk at vi hver fredag sitter på den lokale puben, tar oss en iskald pint, pint of lag, pint of cider. Mens vi da egentlig sitter i et klamt radiostudio her på Marienlyst i Oslo. Men det jo fint vær ute da, og det jo sommer da. Ja, ja. Ja, og det, det jo bra da. Ja. Ja, det jo det, og det feststemning her i ditt favoritt radioprogram, nemlig Radioresepsjonen, for vi, det skal bli en veldig god sending i dag. Mm-hmm. Vi skal ha blant annet one-liner-spalten vår. Ja, eller som vi kaller det Radioresepsjonens one-liner-spalte. Ja, eller The Radioresepsjonens one-liner-spalte. Ja. Eller The NRK P3 Radioresepsjonens one-liner-spalte. The. Ja, eller The Norsk Rikskringkastings program 3. The one-liner-spalten. Nei, jeg tror ikke du skal ha den preposisjonen der igjen. Ok, ok. Jeg kan ikke de, akkurat de reglene der. Men det skal bli fint, og så skal vi spille noe veldig bra musikk, annet, også vanlig popmusikk i tillegg. Så det, jeg tror det skal bli, er duket for en bra stemning. Hvorfor ikke du på deg shorts i dag, Bjørte? Jeg liker ikke å gå i shorts på jobb. Gjør du ikke det? Nei. Og du føler at du litt av den gamle typen, eller sånn, det du jo, men du litt av den gamle skolen? Som, jeg den gamle skolen, ja. Du må ha lange benklær på arbeidsplassen? Ja. Har du også, når du, hvis du har med deg bøker da, på jobben, jeg vet ikke om du har med deg bøker på jobben, har du også festet i en liten hyssing som du henger over skulderen? Ja. Det har du. Og så har jeg matpakken festet i en liten pinne, ja. Og som da, nei, matpakken en liten sånn tørkle, ja. Og den, det tørkle bundet fast i en pinne, ja. Som jeg henger på. Og den festen legger du fra deg i garderoben når du kommer. Ja. Veldig gammel skole der altså. Men du en gammel mann. Ja. Ja. Håper du ikke dør i løpet av sendingen. Jeg håper du i hvert fall holder ut i de 50 minuttene som igjen av sendingen. Jeg skal love å holde ut sendingen, men jeg kommer nok til å dø i løpet av helgen. Kan du love at du ikke skal dø i løpet av de neste 50 minuttene? Det skal jeg garantere. Mener du det? Ja, det kan ja, ja, du ikke garantere. Det garanterer ikke jeg. Jeg garanterer det. Ja, ja. Hvis du har lyst til å sende oss en one-liner, altså en kort, liten vits med en punchline på slutten, send det til 1987, kodord er resepsjon. Mange har gjort det allerede, vi setter veldig pris på det. 1987, kodord resepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no hvis du bruker e-post. Dette er Petre. Det var selvfølgelig beskytter, høy beskytter av radioresepsjonen Lionel Richie med sin klassiske All Night Long, All Night som den heter. Og vi skal jo ha en live, vi skal ha livesendinger fra Kvartfestivalen, Gravane Kvartfestivalen i Kristiansand. Er det noe, er det igjen da? Husker ikke jeg. Begynnelsen av juli, det 8. 9. et eller annet sånt. Nei, ja. 9. juli en søndag, og så det bakover, bakover da, vet du, 4-5 dager. Ja. Så, sånn, altså ni, vi skal ha hver 8., 7., 6. og 5. da. Ja, når Kvartfestivalen så skal også radioresepsjonen være i Gravane i Kristiansand, og vi skal ha sendinger derfra, og jeg kan ikke love at Lionel Richie kommer. Vi selvfølgelig i kontakt med management hans. Vi håper å få Lionel Richie ned dit. Hvis ikke, så finner vi en eller annen nødløsning i hvert fall. Mm. Men det bare å komme og se oss i Gravane under Kvartfestivalen. Det setter vi veldig stor pris på hvis dere kommer og besøker oss da. Vi kunne jo kontakte eventuelt hvis vi ikke får Lionel Richie snakke med Øystein Sunde, for han er en av verdens beste gitarrister. Jeg later som jeg ikke hørte det, Børte. Og jeg later som jeg ikke sa det. Ja, gjør det. Det veldig, veldig fint. Jeg har fått Eric Clapton da, eller noe sånt, i hvert fall. Eller Eddie Van Halen.
Ja, jeg later meg ikke, vi har hatt en samtale allerede. Vi har ikke hatt en samtale. Faktisk, den Sunde er bedre enn de to. Ja, de sier vi har ikke en samtale. Nei, vi har ikke en samtale. Vi har ikke en samtale, bare så langt klar over det. Jeg tror det. Ja, faktisk. Vi har ikke hatt samtalen. Nei, vi har ikke det. Radioresepsjonen er dette. Jeg ser at one-linerne renner inn på SMS-tjenesten vår. Det er veldig, veldig bra. Veldig bra jobba. Veldig mange som er veldig morsomme også. Så fortsett med det. 1987 kodord resepsjonen. Hva har skjedd i løpet av de siste 24 timene, mine små gutter? Steinar Sagen har funnet brillene sine. Ja. Steinar Sagen hadde et problem her fordi han trodde at brillene hadde blitt stjålet på arbeidsplassen og gikk rundt og skapte dårlig stemning. Og sa til alle, pass på tingene litt, for det er folk som går ut der og stjerner faktisk. Han sendte vel også ut en felles mail. Han gjorde det, han sendte til hele redaksjonen i denne etasjen her, og kanskje etasjen under om, ikke ta helt feil, om at det er deres stjerning er veldig forsiktig da. Kikk litt, se der litt over skulderen i nyhjønne, ikke legge fra det verdisak på pulten og så videre. Det var vel et par ting Steinar Sagen også gjemte på kontorpulten. Han la også ut agn for en tyv, han la ut solbrillene sine for å se om tyven også kommer til å ta de, men det er jo tydelig, hvis det er en synshemmet tyv, så trenger han ikke solbriller. Da må han ha sånne shades som han lukker over. Men så, jeg tar den kritikken. Altså, jeg var veldig forsiktig med å gå ut med å si at det er en kjeltring her på arbeidsplassen. Mm. Men da jeg ikke fant brillene mine, tenkte jeg, jeg er ikke noen sosekopp. Jeg er ikke en som roter bort tingene mine. Det må være en tyv her. Mm. Men brillene mine lå da på nattbordet mitt hjemme i leiligheten, uten at jeg hadde sett de. Ofte vanlig sted å legge brillene sine. Vanlig sted å leite også, når man leter etter brillene. Ja, men jeg hadde lett der, men lå bak en liten bok. En liten bok bare. Ja, det var sånn, noen sitatbok, sånne gode sitater om livet. Ja. Karsten Isaksen? Nei, en liten sitatbok om livet, sa jeg. Og jeg trodde det var Karsten Isaksen som hadde samlet de. Jeg sa ikke at det var Karsten Isaksen. Er du sosekopp? Jeg er kanskje litt grann rotete. Litt mer rotete enn det jeg trodde da. Men jeg har fortsatt ikke funnet visakortet mitt da, om det er noe trøst. Jeg tror det er kjeltring som har tatt det. Hvis det kan være en trøst, så, ja, så tar vi det som en trøst. Ja. Skjedde noe annet spennende i våre liv? Jeg var på TV i går kveld. Ja, du var på TV i går kveld, du! På en sånn Ibsen, Ekko av Ibsen, er det det heter? Ja. En episode av... Ibsen? Ja, sånn, et dukkehjem het episoden. Nei, det het Nora. Ok. Du så det ikke, Steinar? Nei, jeg så det ikke, fordi jeg var ute og koste meg i solen. Hva gjorde du da? Jeg var ute og koste meg i solen, sier jeg. I parken. Men jeg beklager veldig at jeg ikke så det. Det var sikkert kjempebra, men det er vel å få på DVD og sånt, er det ikke? Det er helt umulig. Det var veldig, veldig sjeldent det der. Okay. Det var sendt en eneste gang, og så aldri mer. Aldri mer. Typisk. Du skjønner at jeg var jo også på TV her i vinter. Ja. Og det kom på DVD nå, faktisk. Jeg vet ikke hvem som er best av oss to. Den tapen med den novellefilmen, den var sånn Mission Impossible, så den gikk i oppløsning 30 sekunder etter sending. Snakker du veldig lavt, er du klar over det? Jeg beklager. Jeg tar bare til folk med det. Ja, men det er fint. Tore, har det skjedd noe mer i ditt liv? Ja, jeg holdt torsdagstradisjonen i hevd, og var en tur på druen. Ute og drakk sammen med gode venner, ja. Og nøyt det flotte sommerværet. Ja, du er en livsnytter av rang. Absolutt. Ja, du lever i nå. Jeg lever i nå, jeg. Lever i nå. Nå, nå. Vet du hva? You're on fire today, Bjørte. Hæ? Nei, jeg er ikke det. Nei. Du er en søt gutt. Det er ikke noe tvil om. Selv om du har gått med samme t-shirt 3 dager på rad nå. Nei, det har jeg ikke. Nei, ok. Tore? Ja? Hva er det du skal høre? Vi må bare fortsette litt, for vi har veldig langt spilt. Metallica, ja. Hvis jeg nå av den typen som gjerne går lange turer, da kan jeg gå i resepsjonen og få vite hvor jeg skal passende går her i dette terrenget. Ja, vi har... Radioresepsjonen på P3. Ja, hallo, det er Bjarte. Hei, Bjartemann. Det er din far som ringer deg. Å, hei, far. Hei, Bjartemann. Går det bra med deg? Ja, jeg sitter her på taket i Randaberg og spikker på et stort krucifiks i 1-1 størrelse. Så her er det feststemning så langt øyet kan se. Jøss, er det sant? Ja, og står det bra til med deg, lille gullgutten til pappaen sin? Jo, takk skal du ha. Jo, det går bra med meg. Ja. Det er fint vær og alt er bra. Dikke, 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 Bjarte. Dikke, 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 dikke. Ikke tull, far. Det er ikke vits det. Det går bra. Jeg savner deg, Bjarte. Jeg savner deg så. Du burde flytte tilbake til Randaberg. Det er her du hører hjemme, vet du. Ja, jeg vet nok ikke det, men det er her i Oslo også. Ja, men storbyen er til det opplevende. Karrierejag, fyll, narko og horerier herfra og hele veien til banken. Nei, men det, jeg holder ikke på sånn. Det er bare på jobb, og så er det hjem og slapp av og... Ja, det vet ikke jeg nå om, men nå må du ikke tukle og kose for mye med deg selv, Bjarte. Jeg vet at det er fristende. Jeg har vært ung og sterk og vril selv. Så ta deg selv i nakkeskinnet og be en stille bønn. Ja, men... Og får lysta over deg. Ja, ja, jeg skal gjøre det. Men det går greit, du må ikke tenke på det. Jeg skal prøve å ikke tenke på det. Ja. En har bilder i hodet av deg
Nei, det må du ikke ha. Nei, jeg vil ikke tenke på det. Nei. Jeg ringer deg av en spesiell grunn, lille Bjørtemann. Ja vel. Jeg har snakket med fastlegen din igjen, doktor Raoul. Jeg trodde ikke du skulle gjøre det mer. Jeg skulle gjøre det mer, og jeg snakket med doktor Raoul, for vi nære venner, og han forteller meg alt om deg og helsetilstanden din. Det skal han vel egentlig ikke gjøre, tror du? Egentlig skal han ikke gjøre det, men han gjør det, for vi såpass gode venner, jeg og doktor Raoul. Ja. Og det doktor Raoul kunne fortelle meg at du lider av en meget sjelden sykdom. Gjør jeg det? Ja, det gjør du. Og den heter anus digestive. Er det sant? Den heter anus digestive. Det har jeg ikke hørt om før. Det meget mulig, for det en fryktelig sjelden sykdom. Det bare du i hele Nord-Europa som har denne sykdommen. Er det sant? Det ikke sånn rumpekreft da? Det ikke rumpekreft, og rumpekreft, det spøker du ikke med, Bjørte. Nei, nei, nei. Du unik på en ganske negativ måte, for du den eneste som har det i Nord-Europa. Er det sant? Anus digestive. Hva det for noe da? Anus digestive rammer pasienten ved at man får lyst til å spise og drikke med rumpa. Er det sant? Så en av de nærmeste dagene, Bjørtemann, så kommer du til å spise ditt første måltid gjennom rumpehullet ditt. Nei. Jo. Hvorfor gjør jeg det? Fordi du lider av anus digestive. Ja, men hvor har jeg fått dette fra? Du har sittet på noe, Bjørte. Du har sittet på en bakterie og fått det da opp i rumpespreken din. Har jeg sittet på en bakterie? Og det en eneste kur mot denne sykdommen, Bjørtemann. Og vet du hva det det? Vet du hva det er? Vet du det? Vet du hva kuren er, Bjørte? Vet du det? Nei, jeg vet ikke det. Kuren er at du må flytte hjem til Randaberg. Er det sant? Det kuren. Sporenstreks må du flytte hjem. On the double. ASAP. As soon as possible. Så jeg må bare finne et fly og komme hjem med en gang? Akkurat. Og først da kan du spise oralt igjen. Vil du spise analt, Bjørte? Vil du det? Nei, nei, nei. Nei, nei, nei. Oralt, selvfølgelig. Ja, ikke sant? Nei, jeg bare flipper med deg, Bjørte, mann. Det jo ingen som kan spise med rumpa, det forstår du også. Flipper du bare? Ja. Å, jeg trodde det var sant et øyeblikk der. Nei, jeg skøyre. Jeg har humor, vet du. Ja, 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 ja. Nei, det går jo ikke an å spise. Beklager, du spiser med rumpa. Hæ? Nei, da, jeg bare flipper. Mor er død. Hæ? Mor er død som bare det. Nei, er det sant? Det sant, dessverre. Hun jonglerte med kjøkkenkniven igjen, vet du, Bjørte. Nei. Du vet jo hvor mye hun elsker å jonglere med kjøkkenkniven. Ja, men så hun skar seg. Nei, hun ramler i kjelletrappa og vrikker nakken på tre steder. Å nei, så hun døde av å vrikke nakken? På tre steder, bingo, ten for, helt korrekt, Bjørte. Stemme på en vrikk. Å nei. Nei, det bare flippe med deg, Bjørte. Mannen min, mor, lever i beste velgående. Hun tasser rundt meg nå. Skal ligge med henne etterpå. Du, og så alt er ok med henne? Mor er død. Hun trente med en unchako, og den traff hun rett i planeten. Nei. Så, nei da, jeg bare flipper med deg, Bjørte. Jeg bare tuller. Du må ikke tulle med sånne ting. Jeg gjør det for å bevise at jeg har humor, ikke sant? Jeg har humor. Ja, ja, du har det, du har det. Ja, nå må ikke du finne på noe bøff der inne i storbyen. Bare lev hver dag som var den siste. Ja, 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 ja. For plutselig så blir du overkjørt av et vogntog. Ja, nei, får ikke håpe det skjer. Vi får ikke håpe det, men det kan skje, Bjørte, mann. Ja, jeg forstår det. Gi meg et slengkyss over telefonen. Nei, jeg må legge på, jeg nå, for jeg må gå. Gi meg et godt slengkyss. Kom igjen, et slengkyss til far din. Sånn. Et til. Jeg må gå nå, jeg. Ha det, Bjørte, mann. Ha det. Dette er dette. The Hardest Part, det var Coldplay her i radioresepsjonen på NRK P3 en nydelig fredag ettermiddag, for det ettermiddag, visste dere det? Etter klokka 12 så det ettermiddag. Det var jeg ikke klar over, men hvis du, Steinar, sier at det ettermiddag, så tror jeg deg. Jeg har ikke bestemt at det ettermiddag, det noen som har bestemt det for meg. Myndighetene. Jeg tror det Håkon Morslett som har bestemt det for meg at det ettermiddag nå. Det Gud. Det Gud og Håkon Morslett. Ja. I kveld på Rådhusplassen i Oslo så det noe som heter VG-lista topp 20. De skal, altså det en sånn greie som har vært år. De skal på turné. De skal til Oslo, altså Oslo her i dag. Stavanger, Tromsø, Trondheim, Kristiansand og Bergen. Og så det da en hel hev av artister som skal spille da på Rådhusplassen i kveld klokka 21. Snap, Lordi,
Dum Dum Boys, Nio, Marit Larsen, Timbuktu, Margaret Berger, Idol 2006, Alexander Denstavitt, Snook, Mira Craig, Bertine Selitz, Ailar, Ralph Myers and the Jack Heron Band, Ravi, Lars Lillo Stenberg, Satyricon, Simon, Carpe Diem, Fundamental 03, Vigvam, gitarkammeratene Espen Lin Askelholm, Alejandro Fuentes og Kurt Nilsen. Hvor lenge varer det? Jeg kan ikke skjønne hvordan skal de bare spille en snutt av en låt hver dag, eller det medley-aktig? Nej, jag tror de ska spela kanske en låt eller två eller jag vet inte helt det är någon av de ska spela samman för livet. Ja, det kan virke sånn. Det hoppas jag på slutet där. Det borde de ha gjort, hvis ikke de har tänkt på det. Ja. Så det är egentligen bara för folk att dra ner till Rådhusplassen I kväll för då tror jag det kommer att bli det man kallar en folkefest. Mm. Det kommer 10,000 av människor att se på det där. Kommer til å strømme till från fjern og nær. Ja. Hur då kommer man så dit? Du kan ta taxi. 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 Buss. Moped, cykel, trikk går det dit. Ja, fly, mange muligheter. Men jeg tenker på hvordan det bak backstage-området der når han Satyr, for eksempel, fra Satyricon, og han Turbo B fra Snap skal komme dit og kose prate sammen. Jeg synes det er utrolig svær kurv med rare forskjellige artister. Det det som en salatbowl og ikke en melting pot? Ja, en salatbowl. At det ikke blander seg. Mm-hmm. Mm. Ailar også der. Yes. Jeg tror at de enten kommer til å dele opp dette backstage-området med de farlige på den ene siden og de snille på den andre, eller de med masker på den ene siden og de uten på den andre siden. Tror du Alejandro Fuentes og Ailar og Ralph Myers og Jack Heron Band kommer til å konversere sammen? Nei, for Ralph Myers de bruker masker. Så de kommer ikke til å være der. De bruker masker, ja. De må være sammen med Lordi og Satyricon. Og Dum Dum Boys, for de bruker også masker, egentlig. Jeg har hørt at, at hun, Bertine Zetlitz, gravid med han, vokalisten I Lordi. Altså Lordi? Nei, han vokalisten I Lordi. Hva heter ikke Lordi? Jeg vet ikke, heter han Lordi? Jeg vet ikke, det band som heter Lordi? Ja, det jo de der slemme, stygge guttene. Ja. Ja, ok, nok om det I kveld på Rådhusplassen altså. Nå skal vi snart begynne med one-linerne. Fortsatt mulighet til å sende inn, 1987 kodord resepsjon. Før det så skal vi høre Gnarls Barkley med Smiley Faces. Snart vi I gang med den ultrapopulære one-liner-spalten her I radioresepsjonen. Som heter The One-liner-spalten. I radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Gnarls Barkley var det, Smiley Faces I radioresepsjonen, og vi går I gang med en gang. Har du sett ut noen favoritt one-liners, Tore og Bjørte? Absolutt. Ja. Ja. Jeg vil ikke ta favorittene med en gang. Nei, ta noen som du synes bra, da. Jeg vil bare begynne på toppen av lista, for det så utrolig mange. Ja. Jeg begynner med en som sendt inn av Morten Sletten. Ja. Han skriver, hvorfor kan ikke jeg rive I en drosje? Når du skal rake veien hjem. Ja da. Den fin den. Den ikke så dum. Den ikke dum. Jeg kan ta en fra Jon Petter Gåsvik. Ja. Hørte om bokhylla som ikke vil gi plass til vitseboka. Den var for dyp. Ok, da kan komme hjem igjen fra Håkon, fått inn på e-post. Har dere hørt om eple som skulle gå over veien? Han ble påkjørt og ble grønnsak. Gjetan, ja, bare kjør på. Det bedre med et revva stereoanlegg enn et stereoanlegg I revva. Hilsen sveiseren og sliperen Paul. Sveiseren og sliperen Paul, alright. Alright. Skal vi se. Unnskyld meg, jeg må bare rote litt I bunken min her. Ja, det har hørt på postkontoret dette her da. Begynner med en liten forhistorie. Det var da fælt som det lukta løk av dette brevet her da. Ja, det et purrebrev. Oi, oi, oi. Hvorfor kan ikke jeg svi grøten når Kari slått sveen? Oi! Yeah. Oh, la la. Hvor Espen? Kari Slottsvind altså en programleder som jobbet I Petre tidligere Jobber I PN nå Det har kommet inn en fra rørlegger Håvard Her har han skrevet et ord I parentes Som jeg velger å bytte ut Bare så dere vet det på forhånd ja, Ord I parentes utstyret Ja Er du klar igjen? Ja Hørt om han som var så julbent at penis hang I parentes We applaud you Den applaud-vennlig, ja Hørt om jenta som hadde en pupp som var litt større enn andre Hun vant første og tredje premie I en wet t-shirt-konkurranse Ja, er det noen flere her? Ja. Ja. Bare å velge og vrake. Det nok av nye som har kommet inn. Jeg vil ta en som litt sånn lang og god her. Ja vel. Den fra Erlend Olaisen. Ja. Har du forresten hørt om mannen som fikk vepsestikk på snurrebassen? Han ville ha et middel som fikk vekk smerten, men beholdt hevelsen. Ja. Oi, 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 oi. Beholdt hevelsen. Ja, det jeg skjønte den. Kan jeg ta en litt grov? Hvis du insisterer på å ta en grov, Bjørte, så vær så god. Det kommer fra Asle. Ja. Hele SAS-flåten satt på bakken med øyeblikkelig virkning etter at det ble oppdaget små sprekker på samtlige flyvertinner. Den fin. Den veldig fin. Det nesten sånn at jeg krediterer deg for den, Bjørte, men hvem det vi skal kreditere? Asle. Asle var det, sånn ja.
Brasle. Og Håkon Moslett. Hvorfor det? Han har også vært med fotball. Ikke bland Håkon Moslett inn i dette her. Han gjennomsyrer programmet vårt nå. Og han blander ikke Håkon Moslett inn i programmet. Ja. Chuck Norris bruker bare 20 minutter på å se 60 Minutes. Ok. 1987, kodord er resepsjon. Send oss en one-liner som du da fortsynsvis har laget selv. 1987, kodord er resepsjon. Vi skal høre Heroes and Zeros. Dette er Circles. Det var Heroes and Zeros med låta Circles her i radioresepsjonen på P3. Og vi sitter her med one-liners. Det fyller dette studio nå med, ja, det gjør jo ikke det, for vi har jo på en dataskjerm, men hvis det hadde vært skrevet ut på papir, så hadde det sannsynligvis fulgt studio. Hvis det hadde vært skjært ut i tre, så hadde det vært helt forferdelig å være. Ja, hvis det hadde på, eller skrevet det på V-kubber, mm. det hadde vært fullt der. Nå skaper dere utrolig mange fine bilder her. Takk for det. Det var så bra. Det var ikke noe mer. Det var bare det. Jeg ser, vet du hva, jeg kan ikke se deg, Bjørte, for vi sitter, altså du sitter bak et mikrofonstativ som, ja, ikke så veldig bredt, men du ikke så tjukk heller. Sånn, ja. Men jeg ser deg, Steinar. Takk for boken for deg. Ok, sett i gang. Du kan begynne, du Kjøstheim. Ja. Og den var morsom. Ja. Det var en, ja, det var en one-liner, det. Hørte ja. Bakeren som gikk på luffen. Han brød seg ikke. Ja, hilsen Lasse. Ja, den var vel ikke helt ny. Jeg vil ikke si at det er en original one-liner skrevet av Lasse, men den, vi godkjenner den. Hvem som har skrevet den, tror du? Tror du det? Håkon Moslett. Nei, jeg lurte på om du visste hvem som hadde skrevet den, hvis det ikke Lasse. Nei, jeg vet ikke hvem som har skrevet den. Den er, altså, one-liner er en gammel kunstform som oppstod før man hadde skriftspråk. Utsatt Karsten Isaksen skrev en del vitser. Det var jeg ikke klar over. Da går vi videre. Ja, en one-liner her fra Kjetil Krøger. Han mener at den er kort, men latterlig. Aylar synger. Hua, den var fin. Jeg kan ta en som har kommet inn her, som kanskje er mer et dikt, men vi tar den med likevel. Den er skrevet av Kong David, faktisk. Oi, er han, hører han på? Er han på SMS, kan du si da? Ja, det er han faktisk. Ja. Alle barna var rasister, alle barna vitsette, som han har laget. Greit, Tore. Et slags dikt. Supert. Alle barna var rasister, bortsett fra Bjarte. Han simpelthen elsket de som var svarte. Har du hørt om den blinde skunken som forelsket seg i en fjert, da? Det var Ole Frose som han sendte veldig godt fortalt også. Så snappy og fin. Du, jeg er en forteller. Det er derfor jeg har denne jobben. Ja, vær så god. Ole. Nei, jeg tenkte vi skulle ta en som var myntet på Steinar og ja. Fedmeproblemet hans. Ufta. Det er to ting du kan se. Jeg har ikke noe fedmeproblem. Nei, jeg svarer. Ikke, dette må ikke bli noe problem. For da er vi over, altså der er vi sykdom, ikke sant? Ja, det er ikke noe sykdom. Nei. Det er akkurat som man drikker, så er man ikke alkoholiker og så videre. Ikke sant? Nei, det er ikke det samme. Sexy-lubben er noe annet enn å være sykt tjukk. Det er jeg ikke. Jeg er ikke sykemeldt, jeg jobber jo. I hvert fall så kan Erlend fortelle at det er to ting du kan se fra månen. Det er den kinesiske mur og Steinar-sagen. Det er ikke så morsomt. Nei, det er kanskje ikke det. Hva heter han som hadde skrevet den? Quink. Hva heter han som hadde skrevet den? Erlend. Erlend, hvis du vet hvor mye det sårer, så hadde du ikke skrevet sånn melding da. Men hvis Erlend er en fastlytter, så... Det hjelper ikke om han er fast eller om han er ny. Jeg synes bare at... Ja. Kan jeg få ta en til? Ja. Den er meningen at jeg skal lese den for Tore Kolon, ja. Og den er litt teknisk vrien. Jeg skjønner den ikke helt, men den tekniske vrien og litt spennende. Du tar den litt sakte da. Ja, den begynner sånn. Hei, jeg vet ikke om det er med vitsen. Nå er du litt rask. Hei. Hvorfor kan ikke jeg lage en når den nakne mannen... Den er clever. Fra Eirik. Nå glemte jeg det der med at han mobber meg, han Erlend, at jeg kunne ses fra mannen. Ikke sant, da Eirik lyser opp dagen på den måten. Jeg har lyst til å ta en engelsken, for jeg er jo den som er best engelsk uttale her. We applaud you. Jeg bruker å klappe på forhånd. Det er Eirik VR, var det han samme? Nei. Ok, nå har jeg ikke lest den på forhånd, så jeg er ikke forberedt, og det kommer mye engelsk ord. Steinar, dette kommer du til å fikse. Du, tror du det, Bjørte? Ja, det gjør jeg. Du er så utrolig koselig i dag. Takk skal du ha. Mm. Jeg var litt lavmelt i starten, men nå er jeg mer on fire. Ja. Donald Duck was talking to his divorce lawyer about who owes what to whom, when suddenly Donald bursts out, What the hell do you mean? Dolly's not crazy! The lawyer replies, I didn't say it. That's a one-liner. I know. I didn't say she was crazy. I said she was fucking goofy. Oh!
Den bra, ass. Jeg tror ikke Erik har funnet på den selv, men den veldig, han veldig fin. Han har funnet på den selv. Nesten det fristende å ta den en gang til. Nei, vi skal ikke gjøre det. Vi vet, ta den one-legged horse, da, sånn. Jeg har ikke den, jeg. Åja, det bare den klassiske. Ja. Where did the one-legged... Ok. Where does du bruker det. Where does the one-legged horse... three-legged horse. Where does the three-legged horse live? Indian stable. Oh, wow! Ok, rekker vi flere? Det må bli kort i så fall. Du som har kontroll på tiden, Tore. Ja, du kan få ta en til. Det må bli den siste i dag. Ja vel, da har vi en her fra Tømrer Tore i Stavanger. Hørt om mannen som hadde hunden i baksettet på bilen. Når han bråbremste, fikk han dog på vinduet. Oh! Wow! Ja, det fint. Det nydelig. Tusen takk for alle one-liners dere har sendt inn. Absolutt. Veldig bra. Skal vi snøre igjen one-liner-sekken nå? Ja, det kan vi godt gjøre. Da snører vi igjen... Tellene fra tre, da. Ja. Tre, to, en... Og sånn snører vi en one line i sekken. Ja, fint. Da lytter vi til en litt rolig sang. Det kanskje fint nå etter alt dette maset. Dette Nick Cave og hans Bad Seeds og Kylie Minogue. En slik sepsisjon gir inntrykk av å være nesten en blanding av butikk og postkontor ofte også. Ja, vi har de nødvendigste ting. Radioresepsjonen. Det var Where the Wild Roses Grow med Nick Cave and the Bad Seeds sammen med Kylie Minogue selvfølgelig, og radioresepsjonen nærmer seg slutten for denne fredagen. Etter oss kommer kompani Knudsen med sitt program. Siri sitter klar, og Kristoffer sitter klar, og Kristine sitter klar. Mm-hmm. De sitter klar alle sammen, tror jeg. Jeg får bare regne med det. Ja, det tror jeg det er da. Vi takker igjen for alle tekstmeldinger og e-poster vi har fått inn i løpet av sendingen. Det har vært veldig, veldig fint. Vi skal kjøpe oss en softis, vi får de pengene vi har tjent på det. Tjener vi penger på det? Ja, gjør vi ikke det? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det går rett i NRK-kassa, for at bedriften skal på en måte gå rundt sammen. De legger det til lisenspengene, og så lager de programmet for det. Klart. På radio og TV. Skal vi se. Er det noe vi skal gjøre før vi slutter? Ja, vi må si at det går an å laste ned radioresepsjonen til sin MP3-spiller, eller til sin PC. Gå inn på nrk.no/... podcast, så scroller du ned til radioresepsjonen, og så klikker du på det, og så finner du ut av hva du skal gjøre. Så bra da. Ja. Kan jeg også si at hvis du vil, så kan du ringe vår telefonsvarer også. Det kan du gjøre. I helgen. Vet du hva nummeret er da? Nei. Nummeret til telefonsvareren er 2304-8633, 2304-8633. Ja, og så på mandag så lager vi da en sånn, hva skal jeg si? Montasje, collage. Det beste av telefonsvareren, kan du si. Er det noe mer? Jo, vi har jo en best-of-sending i morgen også. Det veldig mye som skjer rundt oss om dagen. Mellom 12 og 14 så er det best-of-resepsjonen. Det fint å høre på hvis man står litt sent og spiser frokost, for eksempel. Det kan være fint. Jeg tror ikke det noen griste innslag, så det skal gå fint. Den som får støtt i dag... Må skyte seg selv. Nei! Rundt de andre. Nei! Skyte seg selv. Ah! Ja! Ja, tror man! Bjartemann, du må skyte deg selv. Du skal skyte meg selv. Du skyter låret som vanlig. Med softgun på pagla, som vi har... Da datt den ut, ja, men vi prøvde. Jeg prøvde ikke veldig. Ja. Det var ingenting. Det var annet, ja. Oi, oi, oi. Ser så flott ut, Tate. Ja, ser så flott ut, Bjarte. Tøffate. Jeg ønsker alle våre lyttere en god helg. Ta det rolig. Vi hører Under the Surface. Dette Marit Larsen. Ha det! Ha det! Dette Radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3.